This is Averøy on Nordmøre in Norway, and this is Robert, a local beer producer on Averøy. Quarren is the owner of the restaurant Bjartmar's Favorite Crow in Averøy. The two local entrepreneurs want to show the world that Averøy is more than just the Atlantic Road. During the course of a day, they will take you to the slightly lesser known places on Averøy near the Atlantic Road. Ja, Kirin, da skal vi på tur. Vi tar en liten rundtur på Averøy i dag. Og vi har tur med ikke hvilken som helst bil. Nei, fordi den her, den En veteran fra 1970. Og vi skal kjøre på ulike plasser på Averøy som kan være ukjent for mange som besøker oss. Hvor skal vi først da? Først skal vi på Atlanterhavsveien. Hva vet du om Atlanterhavsveien du har, Kirin? Ja, det vel nasjonal turistvei i Norge og verdenskjent. Ja, nasjonal turistvei, og jeg har hørt at Atlanterhavsveien blant de 10 mest besøkte turiststeder i Norge. Da går vi til Bremsnes Hola, fordi da skal vi møte en veldig spennende fyr. Hvem det? En guide som heter Alf Røyson. I dag nå så Fosnakall, og skal guide noen folk litt senere i dag. Det området her, det kjent fra gamle dager? Det absolutt kjent fra gamle dager. Det mye fornminner her, helt tilbake til tidligere jernalder, eller eldre jernalder, kanskje må man si, for 10 til 12 000 år siden. Og Bremsneshåla som vi har bak oss nå, har det bodd folk der? Det der vi spør oss om, selvfølgelig, for det ikke gjort utgravinger her. Det eneste som har funnet, det en pilespiss, en liten en, til jazzspiss. Det kun det som funnet, og en del dyrebein. Det området tilgjengelig for vanlige folk? Absolutt. Rundt med fine turstier, så går det rundt berget og opp på toppen. Hvor skal vi nå, Kirin? På tingstedet til Bremsnes, tenkte jeg. Skal vi dit, ja? Hva tingstedet på Bremsnes, da? Det består av 8 steiner som danner en sirkel, og så det en stor stein midt i, og 2 steiner utenfor, så danner en slags port inn til stedet. Så det gammelt. Jeg regner med at det kan være i hvert fall 2000 år gammelt. 2000 år? Minst 2000 år. Ting kunne vare over flere dager. Men her skulle de avgjøre hvem som, forskjellige ulike tvister de hadde da. Og de skulle bli enige om forskjellige ting. Og de skulle også kanskje henrette folk også, som de hadde gjort noe galt, noe forbrytersk. Så her har det skjedd mye. Men samtidig kan det ha vært underholdning, det kan ha vært folk med boder som solgte forskjellige ting som folk trengte den gangen. Det kan ha kommet folk langveisfra med tekstiler og forskjellig. Et veldig gammelt lokalt sagn jo at Harald Hårfagre fikk klippet håret sitt her på Bremsnes da. Og han fikk det skåret av sin venn Ragnvald Mørejarl. Og det kan bety at Ragnvald Mørejarl kan ha holdt til på Bremsnes da. Sveggesundet, det en fin plass på Averøy. Det på en måte fjord, det sund, det hav, det bruer, og det lokal bebyggelse helt ned på vannet. Du kan tenke tilbake til
60- og 70-tallet hvor det ikke var bru over, og da måtte man ro for å komme seg hjem. Stavkirke, ja. Det er interessant. Hvor ligger stavkirken da? På Kvernes ligger stavkirke. Og Kvernes er egentlig et veldig gammelt sted. Og det er en plass hvor mange fjorder møtes, og hvor folk før i tida reiste med båt og treftes på Kvernes. Den gangen da stavkirka ble bygd på 1600-tallet, så var det sjøen som var veien. Nå er vi i Kvernes stavkirke, som befinner seg på Kvernes, på Averøya. Ja. Hva er forskjellen på en vanlig kirke og en stavkirke? Vel, i hovedsakelig er det måten den er blitt bygd. For de fleste kirkene som er i dag er bygd med lafteteknikk. Ja. Mens det som er unikt med denne er at den er bygd med stavkirketeknikk, som betyr at stolpene blir plassert i bakken, og hele fundamentet av kirka blir basert på de stolpene. Denne kirka er veldig rikt dekorert. Hva kommer det av? Det kommer av at noe av det har opprinnelig vært katolsk, og det er ofte en katolsk tradisjon å dekorere kirkene så rikt som er gjort, mens i den lutherske tida så er kirkene litt mindre dekorert. Det er en kjempeflott altertavle her. Hva er den skåret i tre? Ja, omrisset det er skåret i tre, mens hoveddelen da, kommer fra Tyskland og er laget i gull fra Lübeck. Det var et voldsomt flott skip som hang der. Skipa i kirka er ofte laget for å vise symbolisme om at vi alle er i samme båt og på samme reise, og når samme mål ved slutten av reisen. Så nå skal vi til gamle Kvernes bygdemuseum. Vi forteller jo den lokale historien, men vi ser jo det at selv om du kommer fra andre plasser i fylket eller andre plasser i landet, så har alle gått på skole, alle har et forhold til skole. Og en finner alltid noe her, om det er en pensumbok, eller om det er en pult, eller et eller annet som gjør at en husker på og sin egen skolehverdag. Vi har jo åpent med faste åpningstider på sommeren. Og så museet har flere bygninger her. Ja. Vi har en del bygninger som er så gamle at folk husker ikke på at de har kjent noen som har bodd i gamlehusene oppi her. Men dette er noe de husker. Så det er liksom, så det å få knyttet dette huset sammen med seg andre, for det er jo en historie her om, altså, de som bodde i seg husene oppi her, gikk jo også på noen skolen her. Det er ikke så mange år siden så ble Kvernes utpekt som et nøkkelsted langs kystpilegrimsleia, som er en kystleie som skal gå fra Egersund til Trondheim, med 26 stoppested langs leia, som er en del av pilegrimsnattverket i Norge og Europa for øvrig. Så det å få nøkkelstedstatus, det er både en forpliktelse og en mulighet for Kvernes som et kulturområde. Og så nå er vi på vei til yttersiden av Averøya. Er det en vei du vil anbefale for andre? Ja, fordi du ser masse brygge, naust, og vi kommer virkelig nær til havet. Og ser du de stativet der, de trekantede stativet? Ja, hva er det? Det er vel tørkestativ for tørr fisk. Ja, så de hengte fisken opp der og tørka den. Men det gjør de fortsatt i dag, da. Så men det er gammel tradisjon. Det har vært der siden vikingtida, og så har de tørket fisk bare i lufta. Klippfisk har vi også på restauranten vår på Bjartmars. Har de det? Ja, fordi da kjøper vi det her på eierne. Kjøper klippfisken på Averøy og lager bacalao. Ja, blant annet bacalao. Ja. Etter tradisjon.
Ja, hestkjære fyr, det vises veldig godt her fra Honningsøya. En veldig spennende bygg midt på en øy. Det er så fint her å ta bilder og... Ja. Og nok en gang så er storhavet på yttersida. Og vi kan se bølgene som slår både mot land og mot skjær. Bor det folk ut på der nå da? Nei, ikke nå. Jeg tror det var i 86 at den ble automatisert. The sun is going down into the sea, and the two local guides are nearing the end of their journey. During the day, they visited the Atlantic Road, the Bremsnals Cave, the Bremsnals Stonehenge, Svegesundit, Kvaernes Stave Church, Old Kvaernes Rural Museum and Honningsøya with a view to Heskerit Lighthouse. Of course, there are many places they cannot reach in one day, such as Stavines Lighthouse, the Rosen Beach, Haholmen and Svegvika Guesthouse. But some secret spots they must leave to your curiosity too, while ending their day with a toast in one of Robert's locally produced non-alcoholic beers. En skål. Da må vi ta en skål.